Hei og velkommen tilbake til del 3 av FTL-tutorial på norsk. Her har vi nettopp gjort noe drastisk. Vi har solgt vår laser, vår kjære laser, til fordel for en crew-teleporter. Og vi har, som vi fikk her, og vi er nå straks på vei til å hoppe inn i en helt ny sektor. Så hva skjer når vi trykker her? Jo, da får vi opp et sektorkart. Og her ser vi at det finnes sivile noder, hostile-noder og nebula-noder. Og det lønner seg jo ofte å være i sivile, sivile sektorer, for de er ofte mer vennlig stilte enn hostile, der er navnet. Og så ser du at du får en mulig vei å gå basert på hvor du velger. Så denne her løypa her ser ut til å ha mer sånn sivile sektorer, og det kan være mer hyggelig. På den andre siden, hvis du vil unlocke nye skip, så er det ofte lurt å gå i de som er litt hostile, men ikke bare. Så det, eller er det det? Ikke sant? Det er veldig ulikt i forhold til hvilke skip du skal unlocke. La oss gå til denne. Bruker du en fuel på hoppet, og så havner du i en ny sektor. Welcome to the new sector. Og da er det et nytt kart med en ganske stor nebula her. Så har vi distress-spiken her, og så her er målet vårt. Ja, det er bare å sette i gang. You follow the distress beacon to a tiny asteroid belt. You find a small ship struggling to maneuver through the field. Ja, vi må faktisk heile de. Og de responder, help our shields are down, we won't last long. Og da har vi egentlig bare to valg her. Vi kan enten bare la være, eller prøve å shielde de. Men, siden vi kjøpte oss en teleporter, så har vi faktisk muligheten til å beame de ombord på vårt skip. Så det er sånne hidden valg, basert på hva du har av systemer og folk og alt mulig. Så vi gjør det. Og det er ofte mye bedre. Så i dette tilfellet så, de var ikke helt gira, men ok da. Og så krasjer skipet de sitt, og som takk så får vi en ny crewmember. Voilà! Han kan vi jo for eksempel sette inn i vårt skjoldsystem. For eksempel. Så det kan vi gjøre. Legg merke til at han er en litt annen type rase. Han er en NG. Og de er sånn at de har dobbelt repair speed, men bare halv combat damage. Men de er ganske gode. Ja, vi har en stor her. Vi gidder ikke gå inn i den. Vi hopper videre her. Oi, en sol. Ai, ai, ai. Nå solgte vi laser nå. Av ulike grunner, som ikke er nevnt her, så har jeg ikke så lyst til å sende disse her folkene ombord på dette skipet, som vi kunne gjort med teleporteren. Jeg skal ikke røpe hvorfor enda, forhåpentligvis så kan jeg få vist det senere. Vi har nok missiler til... miss. Vi har nok missiler til å håpe det, til at vi kan ta ut dette skipet likevel. Skal vi se, må vi... Det er viktig å bruke pause. Stresse ned, roe seg, ta seg tid til å... Oi. Og plutselig, når du ikke stresser, så dør skipet ditt sitt. Fantastisk. Ja, ship explodes, vi fikk en ny missil, det kan være greit faktisk i vårt tilfelle. Så må vi bare vente på at FTL-en vår charger opp. Flott. Dobbel står her. Akkurat som de vil selge oss nå, men vi har ikke nok scrap til å gjøre det, så vi går heller hit. Oi! Her er det en kjempedeal. For en drone part så kan vi få 10 fuel. Og 10 fuel, det er kjempebra. Og en drone part koster ikke mye. Det koster 8 scrap i en vanlig butikk. Og den koster 3 i en vanlig butikk. Så dette er en god deal. Ja, into nebula. Ikke noe som skjer her. Vi hopper videre med vår nye rekvirerte fuel. Her vet du. Mantis ship hails you through the storm. The Sacred Urgnarg. Det føler jeg er en referanse til Mass Effect og Urgnat Rex og sin klan. Så, you are prey, shields up. Ok. Spennende. Legg merke til at dette her er et nytt våpen. Det er et beam weapon. Og det fungerer sånn at det går... du targeter flere rom. Det er lettere å vise hvis vi får target. Men vi... Poenget er at
med den laseren som er svak, og den beamen som også er svak, så vil de aldri komme gjennom skildet vårt. Så vi er ganske trygge sånn. De har skjoldsystem, pilot, O2, ikke noe spesielt. Ikke engang en medbay. Så da tror jeg rett og slett det vi gjør, det er at vi beamer oss ombord hos de. Se hva som skjer. Ja, her fant vi litt ulike folk. Nå, ja. Dette er en ny type rase som heter Mantis. Og den har vi aldri sett før, og vi er kjempespente på hva denne her er. Jeg kan fortelle veldig raskt at de ser ut som meg, og de er kjempegode på å slåss. De gjør egentlig, jeg tror de gjør dobbelt combat damage, faktisk. Og så er de 1,5 raskere enn andre, men de reparerer veldig mye senere. Så denne her kampen kommer vi til å tape, for vi har kun to folk, og mot de sine to folk. Nå får jeg en beskjed her om å ha litt høyere lyd. Så det skal vi prøve å få til. All right. Ok, så dette her kommer vi til å tape. Vi vil gjerne hjem igjen. Så vi stikker litt, for teleporteren vår må charge. Så vi bare koser oss, vi. Gjør vi ikke vel. Å, hei, Anna. Kom igjen, charge. Ja, nå er han charger. Sånn, og så beamer vi tilbake igjen. Voilà. Ingen problem. Vi får liv i medbayen. Healer oss opp. Jeg venter på at denne her charger igjen. Ja da. Ha god tid, all verdens tid. Sånn, tilbake igjen i teleporteren. Alright, og legg merke til at siden de ikke har medbay, så vil de fortsatt være skadd når vi kommer inn her. Så han er fortsatt skadd, og han er enda mer skadd. Så kanskje klarer vi å drepe en av de nå. Herlig, vi drepte en av de. Han har 27 helse, min har 21, og han har 34. Hvis vi gjør sånn da. Ja, her var det en NG, han vil vi ikke slåss mot enda. Selv om han er ekstra svak. Vi lar det stå til. Søren. Ja, han fikk hjelp. Vi beamer tilbake. Det var dumt. Det å miste folk er alt kjipt. Siden han her er litt dårlig på å slåss, så lar vi han heller ta over som pilot. Og så er det disse som slåss. Jon V er ute av spillet. Det var alt som er. Så er det opp til Floris, Baron Floris og Duke Dwarfy. Og duke it out ombord på Mantis-skippet. Høhø. Ok, and here we go again. Dø, Mantis. Så er det bare denne NG-en igjen. Han er jo dårlig til å slåss, så denne klarer dere med en Swadian Night Charge. Charge! Yes! Ingen flere folk ombord. Da luter vi skipet, og det gir stort sett en mye bedre bonus enn å skyte de stykker. Så, veldig greit. Beam tilbake igjen, heal opp, og vi er klar for å gå på tokt igjen. Save posisjonen her, sånn at i tilfelle jeg gjør sånn her, så kan jeg gjøre sånn, og så kommer de tilbake igjen. Vi kan oppgradere denne her. Så tar det ikke så lang tid før han charger. Og det er en fordel. Hopper videre. Ja, de sliter med fuel. Vi trenger litt fuel. Apologize, wish them luck and continue on, eller give them the fuel. Jeg tror ikke det skjer noe hvis vi gjør den, så vi gjør denne. You give them fuel. We don't have much to offer, but they'll have a look at the sector scans we took. Så nå ser vi alt som finnes her. Her er det en iron storm, så der vil vi ikke gå, for eksempel. Stores, distress calls. Ja, det var ikke så fryktelig mye der vi var. Et øyeblikk. Just had to sneeze. Her er det et sted hvor vi kan kjøpe fuel. Vi har ikke så mye å kjøpe for, men vi kjøper det andre. Thank you for your business. Ja, vi hopper bort hit. Ikke noe her. Kan hoppe ned, vi har god tid på Rebel Fleet. Her var det cheap. En automated Rebel Scout, akkurat det jeg ville ha. Og han prøver å stikke av sted.
tillegg har han et hackesystem som han kan sende ut en hackedrone, og den vil da target etter systemene og gjøre noe kjipt med det. Vi driter i det, vi teleporterer oss inn her. Og legg merke til nå, nå mister folk om våre liv, hvorfor gjør de det? Fordi at droner har ikke oksygen. Og disse vil nå straks dø. De legger merke til at de klarte å ødelegge systemet, for det er det de gjør hvis ikke det er folk der. Og det gjør skade på hullen hvis du tar et system helt ut. Heldigvis så oppgraderte vi teleporteren, og de har nå 9 liv igjen hver, og vi kan beame dem tilbake. Hadde vi ikke gjort det, så ville de ha dødd. Så, inn i, ja, når du har sånn hackedrone, så... Så, ja... Så stenger det dørene, så vi må skyte oss inn. Og så kan vi heale oss opp igjen. Oi, nå stikker han av. Vi må skyte han. Ja, nå stakk han av. Det som skjer da, det er at Fleet Pursued double for one jump. Så han hopper egentlig vanlig speed siden vi var i en nebula. Ja, når du... Ja, nei, jo. Det er det han gjør. Ja, det gikk greit. Da tror jeg egentlig vi har gått gjennom det som trengs å gå gjennom. Vi kan ta og hoppe til neste sektor og se hva vi får for noe. Har på følelsen at dette her er... Ja, vi stay hidden. At dette ikke kommer til å gå så bra. Pirate Control, Sultan Homeworlds. Sultan, de er litt artige. Jeg er ikke sikker vi får se så mye til dem. Distress Calls. Ja, ikke sant vel? For her er det et meteorfelt som basically er at du har masse laserkanoner som skyter på deg konstant. Interference save the Mantis ship. Ja, fordi Sultan Security follows a Mantis pirate ship. Så kan vi velge hvem vi skal hjelpe. Vi hjelper Mantis, for eksempel. Ja, så da angriper du Sultan skipet. Legg merke til at de har sånn her. Det er et Sultan superskild. Det er noe bare de har. Det tåler 5 skudd, og så er det borte for godt. Men det er da 5 skudd som du må gjennom. Og du kan heller ikke teleportere gjennom det. Nå er vi heldige at vi er i et sånn super, superfelt med asteroider. Så da går det fort før det blir borte. Vi beamer oss ombord. Slåss mot Sultans. De har bare 70 maks helse. Men de har mange andre gode funksjoner. Vi tar og skyter inn her i medbayen, sånn at den ikke fungerer. Og... Der dør de. The Mantis are so grateful they only take 3/4 of the loot, leaving the rest for you. How civilized. Ja. Legg merke til at Sultan, når de dør, så sprenger de. Så veldig flakke. Ja. Selveste Night Duke Dwarf hadde 1 HP igjen, mens Baron Flores hadde 6 HP. Det er overhovedet ikke inspirert av Mount Blade Warband Flores modpack. Jo, det er det. Ja, jeg tror vi har gått gjennom det vi trenger å gå gjennom. Jeg hadde egentlig tenkt å kanskje vise hvordan, hva som skjer når man dør. For det er ikke så fryktelig mye. Vi kan se hva som skjer hvis man er litt uforsiktig. Ja, la oss slåss. Og det ser ut til å gå ganske greit, bortsett fra at det er en Mantis her, og så er den Sultan. Vi kjører inn en missil. Hva skjer det da? Jo, den gjør 2 skade. Det vil si at den gjør 30, altså 2 ganger 15 skade til crew members. Alle, inkludert våre. Og det gjør ganske vondt. Ja, så vondt gjør det at de døde, og vi har vår Mort igjen. Så det var kjipt. Han blir fryktelig leise, tar ned alt av systemer. Og her så du beamen i aksjon. Den targeter flere rom på en linje, og antall rom han treffer gjør han skade til. Så hvis han sikter på dette, dette og dette rommet, så gjør han 3 skade, og han vil skade systemene inni her med 1. Hadde det vært en kraftigere beam, så kunne han ha... altså det er den lengste beamen, men han gjør ikke så mye skade per hit, mens noen gjør mer skade per hit. Hvis vi har en skjold, så vil ikke beamen gå gjennom. Ja, nå
Ja, så der, for den reduseres med én skade per skjold. Så dersom vi tar han ned, så gjør han én skade. Hvis vi har skjold, så gjør han da null skade. En kraftigere beam vil da, som har to skade, vil da gi én skade, selv om det er en beam, nei, en shield. Han åpner, vi er, ja, vi kan gå i gang og åpne dørene, så vi er lei oss. Vi kjører inn i flammen, og vi kjører ut av flammen, og vi er så lei oss at vi vil bare langt hjem igjen. Og der mister vi sensorene til og med. Dette her går ikke bra. Vi skruer på oksygenet. Det er kjedelig å miste alt crewet, for da får du ikke se. Skal vi se. One last explosion marks your fate and your ship is torn apart. Og så ser du da en oversikt over hva som, hvordan det gikk. Og det er det. Sånn her ender oftest FTL. Med denne victory screen her. Det å vinne i FTL, det er sjeldent. Ta vare på de gode øyeblikkene i FTL. Ta vare på de gode øyeblikkene. Tusen takk for at du fulgte FTL tutorial i tre deler. Ha en god dag.